Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil mursalin. Şehre tilski yura avsu sağlı medyerdin. Helye profetin sallallahu aleyhi ve sellem asak. Den beste blant dere er den som er best mot sin kone. Og jeg er bedre enn alle dere mot min hustru. I en annen beretning har den helje profeten sallallahu aleyhi ve sellem sagt: den kvinnen som forlater denne verden, og mannen er tilfreds med henne da hun forlater denne verden, vil entre Jannah. Vi har veldig mange rettigheter overfor hverandre. Mannen har veldig mange rettigheter overfor konen, og konen har veldig mange rettigheter overfor mannen. Det er veldig viktig at vi overholder disse rettighetene for å tilfredsstille Allah azza wa jall, og for å få en vellykket hjem. Sallu alal habib sallallahu ta'ala ala Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.